har kjørt langt om lenge for å komme til denne landsbyen. Og det er ikke her vi skal en gang. Nei, vi skal videre. Hvor hus er det? Jeg har et feriehus i Frankrike, ut på landet, i Ungeren. Det er ikke jungel i Frankrike, men... Heldigvis er det mange plasser å gjemme seg her. Hvis det kommer noe siden, så kan vi gå der. Da kommer ikke monster i seg inn. Dere er en av 7 millioner plagsomme katter rundt her. Står på deres. Dere heter meg til vanlig. Helt på et tepper av eller noe. I den kanskje. Der skyller du kanskje, ja. Kanskje jeg er sånn. Padde til deg er ikke det beste å få. Lærerne. De setter så stor pris på oss at de vil ha vårt navn for hver. Ok, jeg vet ikke at kjendislivet kanskje er fint, men... Under senga, under puta. Det er ikke, så får dere en overraskelse når dere ser denne. Ja. Anna og Oda, er det så masse? Oh. Hun stopper aldri. Det er sant.